kanskje må gå og se på barnebøkene. Ok, men da kommer jeg snart, ok? Ja. Erika? Mamma! Slipp meg! Erika! Erika! Slipp meg ut! Husker du meg ikke? Jeg vil til mamma! Ro ned! Skjønner du meg ikke igjen? Hva? Unnskyld at jeg tok deg på denne måten, men det er den eneste måten jeg kunne se deg på. Jeg har savnet deg så utrolig mye. Vil du være så snill og sett ned? Jeg vet jeg har vært lenge borte. Så kanskje det er ikke så rart at du ikke kjenner meg igjen. Vil jeg ikke skremme deg? Hvor har du vært? Vi hadde veldig lite penger da du var liten. Så jeg gjorde noe dumt. Jeg tok en jobb til å få noe penger til å ta vare på deg på. Men en jobb jeg aldri skulle ha tatt. Hvor kom du tilbake? Nå er det galt, og nå er jeg av oss ble tatt av politiet. Så jeg har ikke hatt mulighet til å flytte til å møte for deg. Mamma sa du reiste til utlandet og ikke ville ha noe med meg å gjøre. Mamma ville ikke at du skulle vite hva jeg hadde gjort. Jeg hadde ikke lov til å se deg. Men jeg greier det ikke å la være. Husker du den gangen du fikk bamse? Politi! Kom og bli med oss.